President, la meg først si at etter at Stortinget for to uker siden bevilget midler til en ekstra utbetaling til bostøttemottakerne, så har ting gått fort. Husbanken er godt i gang med jobben, og bostøttemottakerne vil få penger før påske. President, bostøtteordningen har røtter tilbake til boligbyggingen etter krigen, og har med ujevne mellomrom blitt justert og revidert. Vi tok noen viktige grep for fire år siden. Nye teknologiske muligheter ga oss mer presis behovsprøving med løpende oppdaterte inntektsdata. Vi fikk også på plass en prisjustering som bedre holder tritt med prisstigningen. Hovedtrekkene i ordningen har likevel ligget fast siden 2009. Derfor har regjeringen satt ned en svært kompetent gruppe til å vurdere hvordan ordningen virker, hva som er bra og hvor forbedringspotensialet ligger. President, bostøtten er i stor grad automatisert. Beregningen tar utgangspunkt i opplysninger som enten ligger godt kvalitetssikret i tilgjengelige registre, eller dokumenteres av søkerne ved behov. Reelle utgifter til strøm har så langt ikke vært praktisk tilgjengelige. Vi har flere ganger de senere årene blitt oppmerksom på hvor store svingningene i strømprisen kan bli, og hvilke konsekvenser det kan få for vanskeligstilte. Nettopp derfor har vi bedt ekspertgruppen spesielt om å svare på om og hvordan endringer i strømprisene bør påvirke bostøtten. Jeg mener det er all mulig grunn til å vente på det svaret, fremfor å starte en parallell utredning av endringer som i beste fall kan tre i kraft bare noen måneder før ekspertgruppens rapport kommer. Da åpnes det for replikkrunde, og første replikant er Karin Andersen. President, jeg har lest det mandatet til det ekspertutvalget med interesse. Og det er litt vanskelig å få tak i om man egentlig er bedt om å se på den type urettferdigheter som ligger i systemet, nemlig at noen får dekt strømutgifter som en del av boutgiftene sine, og andre ikke. Representanten Nordlund nevnte noen, men det andre er jo at det er bare pensjonister som har det, og de fortjener det, men det kan være kaldt i huset til småbarnsfamilier og enslige også, når det er sånn denne vinteren vi har nå, og lommeboka er tom. Så forstår jeg det slik da, at dette er et tema som statsråden mener skal utredes i den ekspertgruppa, og at regjeringen også ser at dette er en urettferdighet som bør ryddes opp i? Statsråd Astrup. President, det fremgår eksplisitt av mandatet at de skal se på hvordan strømutgifter skal, om de bør, og på hvilken måte de bør vurderes i forbindelse med bostøtten. Slik at jeg oppfatter at dette er eksplisitt, altså det er eksplisitt nevnt, og jeg oppfatter derfor at det er godt innenfor gruppens mandat og se nettopp på den problemstillingen som representanten reiser. Jeg har tillit til at de kommer til å gå grundig inn i denne problemstillingen, ikke minst i lys av at man nå ved flere anledninger de senere år har nettopp foretatt ekstraordinære utbetalinger som følge av at strømprisene i kortere eller noe lengre perioder har vært ekstraordinært høye. Og det er ikke noe tvil om at strømprisen varierer mye. I fjor hadde vi jo rekordlave strømpriser. Nesten hele sommeren var det jo nær nullpriser i Norge, noe som var ekstraordinært. Og så hadde vi disse siste fem ukene, altså fra 1. januar og utover, med ekstraordinært høye strømpriser. Så dette varierer mye, og det er klart at det er nyttig å se dette. At utvalget skal se på dette er bra. Andersen? Ja, president, jeg har også sett denne setningen, men når jeg leser setningen om de bør, så kan det også tolkes sånn at dette også kanskje skal fjernes for de som har det i dag, og at det ikke skal inn i det hele tatt. Det andre jeg vil spørre statsråden om er at SV har foreslått at man trenger en slags permanent mekanisme, slik at når strømprisene øker mye, at man kan slippe å ha disse typer runder i Stortinget for å bøte på det. Ser statsråden behov for en slik mekanisme, slik at de uforutsette store utgiftene som en del mennesker da ikke har penger til? Og man står jo, altså det er jo ikke bare det at man kan la være å fyre, liksom. Det ene er at man kanskje kan kle på seg og fryse litt, men det er rør som fryser, det er bygninger som blir ødelagt. Så dette er jo en mye større sak sånn sett for mange når de kommer i en slik situasjon. Statsråd Astrup.
President, det er jo nettopp fordi dette er en viktig problemstilling at utvalget som skal se på bostøtteordningen også skal vurdere problemstillingen. Og jeg har tillit til at de gjør en grundig vurdering av det, og jeg har ikke tenkt å forskuttere nå hva jeg skal mene om utfallet av det de finner. Men at det er en viktig problemstilling er det ingen tvil om, og derfor er jeg glad for at utvalget skal se på det.